Hei, mitt navn er Erik Sæther Hove. Jeg er også kjent som Eirik Jojo. Og de to triksene vi skal lære i dag, det er heisa. Og det er brain twister. Nå har vi kommet til det nivået der du trenger en jojo som er litt bredere i kantene. Jeg vil anbefale Spinstar. Og den kjøper dere på jojoexpert.com. Jeg kommer til å legge en link ned i description. Dette er Spinstar. Men denne jojoen, den fikk jeg fra Woolland når jeg hadde et show for deg i Oslo. Denne kapsen her er også fra Woolland. De selger kvalitetsull som er fantastisk komfortable. Så jeg anbefaler at dere går og sjekker deg ut. Første trikset vi skal lære, det er heisa. For å få følelsen av hvordan trikset fungerer, så begynner vi jojoen død. Start med pekefingeren din her. Den motsatte handa. Så trekker du tråden og dreier den bak. Kjent på hvordan det føles ut, denne der. Bli litt kjent med den. Prøv å få begge trådene her til å være helt rett mot hverandre. Sånn. For å få inn den øvelsen, fordi når du skal gjøre heisa, så skal tråden være imellom her. Så når du har fått til det, og blitt kjent med det, da kan du begynne å øve med spinning. Husk at det må være et kvalitetskast. For hvis jojoen er skjev, da går det ikke. Da går den tom for fart med en gang. Pluss, du vil ikke treffe imellom jojoen. Så når du har fått til det også, prøv å få tråden imellom jojoen da. Og øv på det. Det som vil skje nå, det er at tråden den kveler farta. Det hører du tydelig også. Så hvis du har et bra nok kast, da vil du få det til. Noen ganger så vil du oppleve at jojoen humper. Så det du kan gjøre for å få jojoen til å holde seg på tråden, i stedet for å ha den her, så trekker du handa litt lenger fram. Da vil den holde seg. Når du har fått den opp, så gjør du akkurat samme ned igjen. Husk kvalitetskast. Få god fart på jojoen. Hvis du har lyst til å få triks til å se enda kulere ut, så kan du gjøre et litt sånn her flikk på slutten. Det synes jeg i hvert fall er kult. Men her må du også ha nok fart, for hvis ikke jojoen har nok fart da, da vil ikke den samle, da vil ikke den surre seg opp. Gi den tre sånne små svinger før du... Ok, ikke gjør det. Ikke gjør det likevel. 1, 2, 3. Og inn. Det er teknikk. Og det vil kreves trening. Men når du feirer til, det er dritgøy. Og det er skikkelig sånn satisfying. Så slik gjør du heisa. Neste triks er brain twister. Og sånn går det. Dette er et ganske stilig triks, synes jeg. Ta motsatte handen din her med pekefingeren din. Kvalitetskast. Dra kastehanden din ned, sånn at jojoen kommer opp. Så fanger du tråden. Tråden, den skal gå imellom jojoen. Skal vise fra et annet perspektiv. Mellom og fange en sånn. Herfra så skal du dytte. Sving inn over som et lite hjul. 1, 2, 3. Og nå helt på slutten, så er det bare å ta handa ned. For
har jeg allerede jojoen klar til å gå ut av trikset. Så det eneste du trenger å gjøre, det er å ta handa vekk. Og sånn gjør du brain twister. Takk for at du så på. Neste gang så skal vi lære stop and go. Vi ses da.